på radion. Hilsen Sigbjørn. Har du kommet frem? Ok. Har du? Nei, jeg over den store fabrikken. Hvis du ser en stor fabrikk, firkantet fabrikk, eller industriområde. Jeg er ikke sikker på hvor jeg skal lande hen, Mauro. Hvor er dere lande hen? Vi lander ved togstasjonen. Togstasjonen er den store ligningen midt i byen. Ok, jeg får håpe jeg kommer til riktig by. Jeg ser at det står et godstog der. Ny pers! Yay!